Ja, vi har igjen flyttet oss litt grann. Vi har tatt turen til Drøbak. Og jo, hvorfor vi er her? Her skal vi snakke med Trond Arvid Larsen, som er en aktiv person i Oslofjorden Båteierunion. Ja, Trond Arvid Larsen, velkommen til Båt-TV. Ja, takk for det. Jeg synes det var hyggelig med denne innbydelsen, og vi har jo snakket om det helt siden i vinter, hvor vi var på messa i Lillestrøm, så det var kjempehyggelig at det ble noe annet. Fint sommer her også. Du, hva var ideen bak Oslofjorden Båteierunion? Ja, det... Nå er jeg unge i dette gamet her, men det ble jo en skille mellom KNBF, eller du ble skilt ut av KNBF i 84, og så gikk det et par år med interimstyrer, og så ble det da startet Oslofjorden Båteierunion i, tror det var 13. april i 1986. Og det, bakgrunnen for det, det er ikke noe å rippe opp i, tror jeg. Det er rett og slett, man følte kanskje behov for de menneskene som var ledere den gangen, for å si det sånn. Og siden har dette ballet på seg, vi er jo da en ca. 14 000 medlemmer og 62 båtforeninger fra Halden og inn i Bunnefjorden, rundt fjorden på andre siden, ned i Hurumlandet og helt ned til Kragerø da. Vi har faktisk noen i Skien nå, men det er et sånt unntak. Ja. Det henger vel noe fra noe gammelt da, tror jeg. Hva var formålet med å danne Oslofjorden Båteierunion? Ja, formålet var jo å ta vare på båteiernes interesser i fjorden og fremme dem overfor kommuner, fylkeskommuner, etc. etc. for å si det sånn. Og, ja, skal vi si, vi samarbeider jo med redningsselskapet, vi har gode kontakter faktisk innen politi også. Men det er for å fremme båtlivet i Oslofjorden da. Det er det det går på, å verne om våre medlemmer og gjøre det best mulig for de. Det er hovedtanken. Hvem er medlemmene dine? Ja, det strekker seg ifra småbåter, 14 fot, og opp til svære seilbåter. Så jeg tror, men hovedgruppen tror jeg ligger sånn rundt 25 fot, pluss minus. Og det er en del trebåter innen miljø, og det setter jo veldig stor pris på at det blir holdt i hevd. Hvordan oppfatter båteierne Oslofjorden Båteierunion? Ja, det tror jeg både og. Det har jo vært litt rolig de siste årene, har jeg forstått. Siden jeg overtok nå i mars, så satt jeg styret ett år før det, og da har jeg fått en forståelse at vi, ja, det er noen som sier at nye koster feier best, men jeg er ikke så sikker på det bestandig, men det kommer å ta med seg det gode vi hadde fra tidligere. Det tror jeg er viktigst, at vi har den i bånd. Og så får vi benytte den nye medien, som vi pratet om litt før vi satt i gang her, at vi får dette inn i mailadresser og i TV og får dette kjent. Ja. Er det noen nye planer for neste år som ligger på beddingen, Trond Arvid Larsen? Ja, altså det som jeg er hovedoppgaven min, synes jeg, da, det første året, det er å få samlet alle båtforeningene, slik at de vet hvem jeg er, og jeg vet hvem de er. Og at vi kan møtes, vi som er ledere i båteiere og styre i Oslofjorden Båteierunion. Og at vi får utvekslet en del meninger om hva vi egentlig vil fra styret, og ikke minst hva slags tilbakemelding vi får fra båtforeningen, og hva de ønsker vi skal jobbe med fremover. Og det er veldig viktig at vi da får personlig kontakt, og det er mitt kongs ønske, det at vi får personlig kontakt mellom styret og båtforeningene. Det er alfa og omega, tror jeg. Hvor kan folk lese mer om dere? Ja, du kan gå inn på Oslofjorden Båteierunion .org og på nettet og lese om oss. Så ja, du kan slå OBU, så tror jeg. Så det holder det. Så finner du fram. Ja. Trond Arvid Larsen, jeg ønsker deg fortsatt en fin sommer. Det er mye enn enda, og så snakkes vi noe senere. Ja. Takk skal du ha. Kjempehyggelig. Håper du gjentar dette. Vi tar dette til høsten, og vi skal ha noen møter, vet du.
Ja, vi kommer til å komme på besøk til Oslofjorden Båteierunion flere ganger. Så vi avslutter foreløpig fra Drøbak hvis det ikke dukker opp noe spennende rundt hjørnet her.